Kjære landsmøte, Follobanen den går. Det tok noen ekstra måneder, men nå vi i Ås og i hele Follo fornøyd. For i noen deler av landet vårt så det mulig å kjøre mer tog, buss og bane framfor bil. I og rundt de store byene så må det legges rette for et bedre kollektivtilbud. Det hos oss det vil gi mest effekt for å få ned forurensning, for å få ned utslipp, for å få et mer miljøvennlig transportsystem. I Viken så har derfor det Arbeiderpartiledet fylkesrådet lagt mye egne penger på bordet for å satse kollektivt. Både for å unngå rutekutt og styrke tilbudet i kjølvannet av pandemien. Det koster mye, men vi mener det verdt det. Vi har også sikret finansiering for mer utbygging av kollektivtrafikk gjennom Oslopakke 3. Vi gjør kollektivtrafikken utslippsfri, og vi har laget en ny fleksibel billettløsning med billigere enkeltbilletter fra april i år. Og fra august i høst så reduserer vi prisen på ungdomskortet med 130 kroner. Men vi trenger også at regjeringen og staten fortsatt stiller opp for oss. Derfor det viktig at regjeringen viderefører byvekstavtaler og andre samarbeid, slik at vi kan fortsette å gjøre det mer attraktivt å benytte tog, buss, båt og bane i våre områder. For selv om det andre kriser som nå dominerer nyhetsbildet, så har ikke klimakrisen forsvunnet. Den fortsatt høyst reell. Vi trenger å gjøre mer. Veksten i Akershus og i Follo-regionen den enorm. I Ås, Vestby og Nordre Follo alene så planlegger vi å bygge det sammen 24 000 nye boliger nær togstasjonene de neste årene. Skal vi nå klimamålene våre, så må vi bygge mer effektivt. Vi må spare arealer og natur, og vi må få flest mulig til å benytte kollektivtransport, ikke bil. Så selv om Follobanen endelig på plass, så trenger vi å styrke tilbudet fremover. Til Ås så trenger vi avganger hvert kvarter i rushtida. Vi trenger at togene kjører lenger enn Oslo S så raskt som mulig, og vi trenger at togene går senere på kvelden, for vi vil være lenger på fest. Sats på miljøet og sats på kollektivtrafikken. Takk for meg.